3, 2, 1, start! 40, 6 venstre, over køen, 40, 5 høyre, åpner nyper, 4 venstre, hold inner, 5 høyre, 50, 6 høyre, 60, 3, 50, kort 5 høyre, til 3 venstre, 40, 2 venstre, hold inner, 3 høyre, åpner nyper, 3, 2 venstre er nå. Ja. Varning, 6 venstre til køen i 3 høyre. 50, 6 venstre, 30. 2 høyre, hold inner til 2 venstre. Opp 50. Nå. 5 venstre, 6 høyre. 60. 2 høyre åpner. Det her? Ja. 3 venstre, nyper 2, 170. Ja, til 3. 3 venstre, nyper 2, 170. 6 venstre, opp 80. Hold midt over krøn, 50, 4 venstre, 100. 4 høyre. 6 høyre, 4 venstre, kort 5. Ja, ja. Ja, 4 venstre, ja. 6 høyre. Hold midt over krøn. 40, 3 høyre. 80, 3 venstre, åpne lang, 9 for 3, hold inner. Hold midt over krøn, i 6 venstre, 30. 4 høyre, 60. Fire høyre? Ja. Ja. Hånd. Ja, hold venstre over krøn i 6 høyre, 100. Varning, 6 venstre over krøn, hold inner, 30. 30. 3 høyre. Ja. 3 venstre, 60, krøn i 4 høyre, 2 venstre i veidele, 60. 4 høyre. Veidele kommer nå. To venstre i veidele. Ja, fire høyre. 50. Tre venstre. 180. Tre venstre. To høyre. 60. To høyre. Jævler. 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 Vi har ikke gir. Fire venstre over hopp. 60. 6 venstre halvlang. Hopp i 4 høyre. 80. 4 høyre. Varning. Krøn i 2 venstre. Hold inner ned. I 2 høyre. 2 venstre til 2 høyre. Ja, ned i 2 høyre. 40. 3 venstre halvlang. 100. Krøn i 4 høyre, 80. 6 venstre.
Motto 3 venstre ekstra lang enda. Her. Fram til den. Høyre. Ja. Ja. Venstre. Ja, to høyre. Halv venstre over krøn. Ja, nå jeg ute av det, så du må ta meg igjen. To høyre. To venstre. Nei, tre venstre, men den gir på to. Ja, ja. Ja. Takk. 60. To høyre, 50. Hold venstre over krøn. Krøn i fem høyre. 40. Krøn i fem venstre. Seks venstre, ned 50. Tre venstre, hold lang, hold inner. Fem høyre. Hva nå, her nå? To, tre. Tre venstre. Ja. Hold halvlang, ja. Få litt tydelig fram til. 130. To venstre. Seks høyre. 60. Fem høyre halvlang. 50. Hold midt over krøn. 40. To høyre. Nyper åpner. 40. Håkon har kjørt ut. To venstre.